Det må aldri skje, Ruben. Nei. Kaptein Sabeltann må aldri få snusen i hemmeligheten om grusen. Hva var det? Å nei! Ruben! Nå kommer han med hele på. Sjørøverne kommer! Hva skal vi gjøre? Hva gjør vi da? Hattubasta! Vi må dekke over kula her, altså. Se her! Fort. Dette er det eneste jeg har, Ruben. Ja, men den er flott, den. Nei. Sånn. Hva gjør vi nå, da? Jeg vet ikke. Hva gjør vi, dere? Vi må gjemme oss. Ja, nå kommer hun. Nei, å nei. Gjem deg, tante Massa. Men dere, hvor blir det til? Dette er Kjuttaviga.